Bare snakk om teknikk. Det er tålmodighetsarbeidet og stick to the system, altså holde seg til systemet for å gjøre hestene bedre. Veldig spennende ekvipasje. Dette er svenske Henrik von Eckermann, som for øvrig jobber i stallen i Tyskland hos Ludger Beerbaum. Og dette er jo nettopp hesten vi er vant til å se Ludger Beerbaum på, eller i hvert fall en av dem. Hesten vant verdenscupen i Stuttgart forrige sesong med Ludger Beerbaum. Dette er Gota. Det er en 12-årig hanoveraner hopp etter Gold Fever. Henrik von Eckermann selv, meget bra teknisk rytter, er jo nummer 5 både individuelt og i lag fra siste Europamesterskapet, da hans landsmann Rolf-Göran Bengtsson tok gullet. Etter min mening så er dette en av verdens virkelig best tekniske rytter. Han rir veldig likt Ludger Beerbaum. Marco Hutscher, de jobber jo i samme stall. Han red jo også for øvrig Gota i Genève, men da fikk de noen få feil. Det har selvfølgelig med at de må lære hverandre å kjenne hverandres signaler. Flink å vente her, ikke lar seg friste til å ri på det første steget han lå på der, for da hadde det blitt for kort mellom rekkene. Nydelig jobb her, Henrik von Eckermann, teknikeren. Litt borti der, Gota. Det var fordi han begynte å ri tidlig frem for å rekke frem til den lange okseren. Hold det ihop her nå da, Henrik von Eckermann, og det gjør han. Det er andre nullen for Sverige. Og han joiner dette selskapet, han i omhoppingen, Henrik von Eckermann. Og Gota er videre, og det er 6. feilfrie ekvipasje i kveld. Jeg vil si at disse to her har funnet hverandre på rekordtid. Har selvfølgelig med at Gota er ridd. Henrik von Eckermann og Gota. Hva kan de gjøre sammen? Veldig god grunnomgang leverte disse to. Her står lederen. Jeg er spent nå. Vet at her kommer det en som kan slå han. Samtidig så har de ikke så mange konkurranser sammen, disse to. Nå skal vi måle han mot François. Ja, skal ikke is ved dørene her av Henrik von Eckermann og Gota. Gota som allerede har vunnet en verdenscup i karrieren. Raskt tilbake her, Henrik, og godt treff på okseren med vannmatte under. Foreløpig ikke tapt noen ting i forhold til Mati. Han er oppe på klokka, Henrik von Eckermann, eller nede kanskje det heter. Han er absolutt, han kan greie det nå, Henrik von Eckermann. Trippelbarn er greit, hinder å galoppere til 35,89. Han gjør det, svensken gjør det! Har dere sett på maken? Henrik von Eckermann og Gota er i ledelsen, mine damer og herrer. Feilfritt og på en kanontid, 35,29. Åh, hvilket omhoppningsritt. Optimalt. Perfekt levert. Se på dette fokuserte ansiktet til HVE, Henrik von Eckermann. Og nummer 2, altså François Mati, og nummer 3, Jens Fredriksson. Så to svenske ryttere på pallen. Her får vi det bekreftet, og François Mati tar sin, selvfølgelig, sin beste verdenscup denne sesongen. Og vi traff Henrik von Eckermann. It was exciting the first round. I lost my stirrup a little bit in the last turns there, so it was a little bit, yeah. So ooh la la, but in the jump off she made really good with me and it felt really good and yeah, just happy and delighted. Ja, vi gratulerer Henrik von Eckermann og Gota med første seier, altså, til Henrik von Eckermann i en Rolex FI World Cup. Og vi gratulerer Victoria Gulliksen og Urval fra Norge med flott resultat og bare 4 feilpoeng. Dette er stillingen. Sergio Alvarez Moya topper fortsatt foran Kevin Stout, Pius Schwitzer, Roger Ribost, og vi ser Jens Fredriksson nå oppe på en 5. plass.
Og da sier jeg Heidi Skar, hjertelig takk for at dere har fulgt meg her fra Neckerhall i Belgia. Og håper at dere følger med meg videre til Riders Club. Der skal vi ha litt kjøring og dressur.